Nå har vi vel vært gjennom det meste av hvor vi er og hvor vi skal i forbindelse med lansering av ny forestilling i 2017. Det har vært en lærerik prosess, det har vært intenst, og ja, det har vært veldig bra. Det er i hvert fall mye spennende potensielle tiltak, mye godt arbeid som ligger til grunn. Jeg har hatt et veldig godt utbytte av dagen, og uansett hva det fører fram til, så tror jeg på full hus i 2017 som følge av det her.